ikke så greit her, jeg heller. Snart 40 år, jeg har aldri pult. Snekkeverste! Bibliotek! Snekkeverste! Jeg har ikke ønsket meg bibliotek! Bibliotek var midt i ræva, vi trenger en snekkeverste! Vi trenger et bibliotek! Snekkeverste! Nei, det skjedde ikke noe, Kjell Bjørn. Vi bare snakket. Hun vil ha kontakt! Jeg blir litt kald! Hun vil snakke om deg med meg! Hun elsker deg, Kjell Bjørn! Ja, hallo, det er Elling. Kontroll! All kontroll! Jeg bare synes at den er så rar. Jeg brukte engelsk uttrykket rare. Hæ? Det er sjelden. Det betyr sjelden. Det er sånn der toforts forgasser. Det er jævla vanskelig å få tak i originale deler, egentlig. Så der borte har du servo. Ai! Ai, teftingen er løs igjen! Tefting, hva faen er det du snakker om, da? Det er radiatorslangen. Stopp! Alfons, heter jeg. Alfons Jørgensen. Elling. Hva må du? Andre bare lader som du er gæren, du.